Når vi leser i Bibelen, finner vi av og til rare ting, eller kanskje av og til ting som kan virke uriktige eller usanne. For eksempel kan det være historiske fakta som ikke helt stemmer overens med det vi vet, eller det kan være ting som virker som det ikke helt stemmer med naturvitenskapene, den kunnskapen som vi i dag har. Så hvordan kan vi stole på Bibelen? Da må vi huske på hvorfor Bibelen ble skrevet, og hvorfor Gud åpenbarte seg for oss. Det var jo nettopp for å vise oss vei til himmelen, for å frelse oss. Og det er grunnen til at Bibelen ble skrevet, for at vi skulle bli frelst. Og derfor er det som står der nettopp om Gud og om veien til frelse, det er de sannhetene vi leter etter når vi leser i Bibelen. Og de kan vi stole på.